Da har vi en liten hilsen til våre medlemmer på Facebook. Vi veldig glad for at de der, takknemlige for at de med i en sånn stor gruppe. 55.000, det jo helt fantastisk. Og i tillegg til å takke dere, så vil vi gjerne få lov til å meddele at det kommer et lite program med oss to, 21. desember. Det skal de også få med seg. Og du sikkert medlem på... På hva for noe? Facebook. Nei, altså det som var, skal ikke spørre om det da, men altså jeg vil jo tro det har noe med data å gjøre. Internett, kanskje? Ja, det har det. Ja. Nei, altså det... Du ikke er du? Nei, aldri vore det, aldri hatt behov for det heller. Du skal ikke gjøre det. Jo, for du skal bli medlem. Ja, da må du hjelpe meg, så logg meg etterpå da. Har jeg noe greier der da? Du vet at det heter logg på da? Ja. Altså det å føre logg, vet du, det litt sånn anglosaksisk forankret det til Billy Schenkler som begynte med det. Mm. Kan det vara tid då det alltså det jag tänkte på var det det ja jag vet vad det men Billy var broren han var sjöman han var chaufför lång alltså det har nog med det och det har nog med det och det och alltså bruk ting du treng och där tror jag data vill aldrig vara en del av för mig där så det men det är klart 55.000 är ett högt tal och det ska vi sätta pris på våra ödmjuka omför men det med det kämpa kamp så är jag förnöjd. Ja, da har vi jo ikke plass til alle, men altså det, du er jo kanskje ikke Mattings med de sterkeste, sier du det, men altså det. Nei, så 55 delt på 2 er 27,5, og der tror jeg vi sliter litt med de siste 1000 grann, men det er ikke for det. Ja, men det er fint hvis det står noen utenfor og ikke kommer inn og liksom ja. Har litt knapphet på, så må de se det på storskjermen utenfor. Ja, du trenger ikke å lære meg om de der, men altså poenget mitt var det at data trenger ikke jeg. Nei, så jeg trenger ikke Facebook, men jeg vil tro det er Facebook-gjengen trenger meg da, som trener neste år. Men du kan jo sende hilsen til dem som er der. Ja, går den direkte her din nå? Ja. Rett ut på web? Ja. Halvor, gjør det? Ja, jeg gjør det. Det går rett ut nå? Rett ut på internett. Ja. Ja vel. Det er vel første gang alle på internett skal få se den som overgår Obamas Nobel-tale da, tenker jeg. Men altså, kjære, jeg heter Facebookere da. Ja. Gjør du det? Ja. Da skal jeg ordne meg alternativside, gravbok.no, gravbokere. Altså det, nei, altså Facebookere, kjære, alle sammen. Altså det, vi er ømmyke og glad for antallet og alt det der. Følg med 21. Og så vil jeg da si til dere alle, for vi har pratet mye mer enn det her, Rune. Så vil jeg si til dere alle, ha en riktig god jul. De vil få et ekstra godt nyttår hvis styre- og ansettelsesutvalget nå skjøtter sine muligheter vel. Og så får de ha... hva heter det? Lyser fred over høytida, ikke det? Eller blir jeg det? Ja. Jeg gjør det vel. Vi lyser fred over høytida. Jeg er jo en Bjørn Hansen-parodien her da, og en Rune. Og så ser vi bort ifra de her stjernene, så er det bare oss tre igjen. Ja. Takk for oss. God jul. Ses den 21. Det må da være å gritte der. Ja, det var ikke slags det. Nei, jeg vet det. Det blir som jeg er bra når jeg gjør det. Nei, men da Bjørn, da får du innfinne deg der du hører hjem, bort i en krok. Så tenker jeg, det gjør jo en kvar assistent til meg. Halvor, må du slå av meg? Jeg skal ut og spise lunsj. Ja.